Hva er det? Skal du ned til Monte Carlo? Nei, det skal jeg ikke. Har du kjørt i masse år? Jeg har kjørt Monte Carlo 17 ganger. Oi! Første gang i 1958. Det var mange ganger. Ja, hva er utfordringen nedover? Det er franske Alpene. Det er der det skjer. Det blir dårlig vær oppe i Alpene, så det var takk. Har du opplevd det? Å ja, jeg har opplevd alt. Jeg har vært med motorsporten i 60 år, vet du. Fantastisk. Nå er jeg 83 år. Og du er enda byttet på stilen? Ja, det. Jeg kjører en 6-7 løp i året. Fantastisk. Nå skal jeg til Minas, hvor jeg kjører nå. Du står der. Har du byttet bil mange ganger? Å ja, ja. Jeg har hatt jeg har 84 biler i mitt liv, har jeg hatt. Jeg har fullt tilheng av alle bilene. Og denne bilen er du fornøyd med? Ja, da. Jeg kjører Porsche Volkswagen. Krever det mye vedlikehold og pusting på oppdatering av deler? Ja, jeg er ikke noe flink til å reparere, det er jeg ikke. Jeg kan holde ved like. Hvordan klarer de seg nedover Alpen med reparasjonsutstyr og tilgang på det? De har servicebiler med seg, vet du. Ja, så plassert servicebiler, så må vi kan skifte dekk og sånt. Ja. Fantastisk. Hvor, men dette er vel egentlig litt sommersport, er det noe? Altså bilen, har du den, kjører du den på vinterstid? Ja, det gjør vi. Du gjør det? Jeg kjører, nå har jeg kjørt vinterløp nå for 14 dager siden. Fantastisk. Nå skal jeg kjøre nytt vinterløp nå om 14 dager igjen. Her i Norge. Ja. Hvor mange er det som deltar vanligvis i rally Monte Carlo? 300. Det er grensen på 300. De kommer hit, det er ikke noe tidskontroll, det er bare en kontroll her, det er ikke noen kontroll i hele tatt, det er bare en stopp. Fordi at de skal kjøre fra Oslo til Göteborg, og ferien går klokken 18.45, og da har de tid. Og da har vi da vært i kontakt med KNA og med Automobilklubben Monaco, så at de skal innom her, og en stopp. Og vi er veldig glad for det, at vi har fått det til, fordi at da kommer Halden også på kartet der nede. Hva er det vi snakker om? Vi snakker om deltakerne. For de som ikke vet, hva er det? Ja, Monte Carlo. Ja, det er et historisk løp som startet i 1911. Og Rally Monte Carlo for nordmenn er veldig, også de som er interessert i rally, det er det største som går. Og vi har jeg tror det er fra 36, var det første gangen man startet ifra Norge og til Monte Carlo. Det vil si at da startet de i Stavanger og kjørte om Oslo og så nedover. Og det vil si at det er en utholdenhetsrally. Det vil si at de skal nå kjøre da ned til Monaco som første store stopp. Og da, og de som da klarer å komme ned til Monaco, de kan også starte på neste etappe. Og da er det da tre etapper etterpå, og det avsluttes da på onsdag neste uke. Og da har de kjørt rundt 300 mil, tror jeg. Fantastisk. Og dette skjer hvert år? Det skjer hvert år. Navnet på løpet er Rally Monte Carlo historisk. For Rally Monte Carlo, det er i dag et VRC-løp, også World Championship-løp. Men det historiske delen, det startet i 2006, tror jeg. Hvis det ikke er alt for mye feil. Og er Norge med hver gang? Norge har vært med hver gang, og vi har vært mellom 25 og 30 lag hvert eneste år. Og litt stolt er vi fra Halden, fordi at i 2009 så vant et lag fra Halden, Rally Monte Carlo historisk, Svein Lund og Tore Fredriksen. Og så har vi da en annen haldenser som har vært høyt oppe i veldig, veldig mange år, og det er Stein Rød, også fra Halden. Så Halden har, kan man si, gode, lange tradisjoner å være på pallen i Rally Monte Carlo. Og nå kommer det en del deltakere. De er kommet mange. Ja, det er jo nostalgi i dette her, og da har vi da lavet et lite løp som vi kaller for Rally to the Border, hvor da en del av disse gamle gutta tar sine biler, og så kjører de fra Oslo til Halden, og så blir de her i dag, og så reiser de da hjem etterpå. Det er 11 norske lag, og ett lag som er en blanding mellom Monaco og England. Om kartleseren er fra Monaco eller føreren, det vil jeg ikke si, en andre er fra England. Da de kjører en rød bil, tror jeg det er, Datsun 240Z. Ja. Svein Lund, du har vunnet Rally Monte Carlo. Ja, det har jeg gjort, det er heldig. Ja, når var det? I 2009 var det det. Fantastisk. Ja, det er jeg stolt av.
Og du den eneste her som har vunnet. Noen har blitt nummer to, men du har også vunnet. Det morsomt. Ja, det må jeg si. Hvordan var den følelsen å vinne det? Nei, det jeg klarer ikke å beskrive det. Men det stort, ikke noe tvil om det. Du kjører jo billøp en hel uke, og det 330 biler som med, så det morsomt. Hvordan klarte du det? Altså, var det tilfeldigheter, eller hadde du trent på forhånd veldig med kartleting? Jeg kan ikke si jeg bare flaks, for det ikke det da. Men det klart, du må ha en bra bil, du må ha en bra kartleser og en bra sjåfør, og så må du ha litt flaks i tillegg. Det det som skal til. Men det langt. Det en uke å kjøre bil. Men har du vært med mange ganger? Jeg har kjørt Rally Monte Carlo 6 ganger. Jeg har brutt det en gang. Og så har jeg vinnet totalt en gang. Og så har jeg 4 år med klasseseire. Så det bra statistikk. Men i år så drar du ikke nedover? Nei, jeg skal ikke nedover nå. Da har jeg vært med å kjøre Kjell Gudim fra Oslo og kjørt hit. Ja. Så nå, jeg bor jo i Sarpsborg, så jeg skal hjem nå etterpå. Ja. Jeg kartleser for Petter Granerud, som han heter. Ja. Og vi har en 1979 Porsche 911. Den kjempeflott, kjempeflott. Og du skal nedover nå? Ja, vi skal ha startet nå og skal til Monte Carlo og satser på en toppplassering. For 2 år siden så ble vi nummer 2 totalt. Fantastisk. Så vi prøver å gjennomføre på nytt igjen tilsvarende. Ja, Men det kan skje mye, så man vet jo ikke. Du har kjørt mange ganger. Jeg har kjørt 12 ganger. 12. Gangen her da. Det utrolig bra. Ja, ja, ja. Jeg har en første fra tidligere, sammen med Monte Carlo fra 2004. Ja. Og så har jeg den andre plassen og en femte, så jeg veldig meritert. Fantastisk. Petter! Halden TV! Ja, ja. Han kommer. Hei, hei. Granerud. Ja, det meg. Du skal nedover, og dere har en sprek bil. Ja. Og dere er spreke også dere. Ja, men så er vi spreke vi også, ja. Ja, holder oss godt. Jeg har vært med 8 ganger, det vil si dette blir den 8. Gangen. Så jeg har kjørt flere ganger med Stein, og for 2 år siden så ble vi nummer 2 totalt. Så vi får prøve om ikke det kan la seg gjøre en gang til, og else det. Ja, det krysser vi fingrene på. Ja, ja. Det gjør vi. Ja. Så bra. Hvor gammel bil det egentlig? Den 38 år gammel, en 78-modell. Men den gjort i stand etter alle kunstens regler, så den, det skal være hel ved. Ja, det får vi fatte på. Det er en veldig flott bil. Ja, vi fornøyd med den. Ja. Lykke til! Mange takk, vi trenger det. Hello, I'm David Tomlin. And this is Grant Romans, and we are from England, and Grant is from Monaco, and we have decided to start from Oslo. So you have been together and drove Monte Carlo Rally? No, this is our first time on the Monte Carlo Rally. Yeah. We have done other rallies together. Two other rallies. Yes, we've done London to Cape Town and Singapore to Mandalay. And that's it? Yeah. No other experience? Yeah. Yeah. That's good. So it's a nice car you have. You're going to check what's all the things before you drive? Yes, no, we've checked everything, but yeah. At the moment we have a cold air blowing into the car and we are very cold. Oh, yeah, so you have... We have no heater in the car. No, you haven't? That could be a challenge. Yes. It's entertaining. Yeah. Hence, but can you do something with it? Yes. We'll stuff some newspaper in there. That's yeah. Good. We'll block that. Yeah. Okay. You have vunnet Monte Carlo. Ja, det har vi gjort. Ja. Skal du nedover nå? Ja, vi deltagere nå. Så vi deltagere nå, ja. Ja. Det var det jeg hørte også. Ja. Så vi har jo innom her for å ha en enkel, hyggelig lunsj. Vi har startet en del biløp her, og da har det trivelig her. Vi kjører en del sånne litt mindre challenge-løp i Halden-området og Fredriksten og litt rundt omkring. Så dette et kjent område for oss. Mm. Men du kommer opprinnelig fra... Jeg Oslo-gutt. Det Oslo-gutt, ja. Så du kommer fra Oslo nå? Ja, nå kommer vi fra... Vi startet i Oslo klokken 9:30 i dag morges. Og så skal vi nå til Göteborg og ta ferie til Kiel. Ja. Ja. Og da fortsetter dere videre til... Dere beregner hvor mange dager det? 5 dager, eller? Ja, hele løpet har avslutning tirsdag kveld i Monaco. Da har vi kjørt cirka 400 mil. Men vi har overnatting et par ganger da. Mm. Så det er utfordringen underveis? Ja, utfordringen at vi på veldig mange små alpeveier skal kjøre med ganske høye hastigheter, og det 310 biler som med totalt.
Så konkurransen å kjøre raskt på små krumlete veier, og helst mulig på en gjennomsnittshastighet som vi får utlevert. Det noe snø der? Nei, nå hittil virker det som det veldig tørt, men der nede i de franske alper, så det sånn, det nordavind, så kommer det snø, men så plutselig så kommer det fønvind fra Afrika over Middelhavet, og da blir det mildt med en gang. Så det kan endre seg på 3 til 6 timer. Fantastisk at du har vunnet, og vi håper jo på det i år også. Nei, det hardere og hardere konkurranse for hvert år, og så det litt tilfeldigheter. Det litt tilfeldigheter. Det flere norske lag her som kan gjøre det veldig bra. Han kameraten her en dyktig kartleser, og han dårlig taper, så hvis han ikke vinner, så han ikke til å snakke til. Join the club! Ja, ja. Lykke til, det ser ut som en veldig bra gjeng dette her, så tusen vi takk. Håper på det beste. Ja, takk skal du ha. Ha det hyggelig godt. Hyggelig at du tar opp. Det triptrailere som vi bruker, som også mye mer nøyaktig enn det som bilene har originalt. Hvis jeg viser 10 meters intervaller. Og så det utstyr her for oss å kunne beregne med gjennomsnittshastighet. Så bruker vi sånne store stoppeklokker, har vi gjort. Men i dag så det mer elektronisk utstyr som blir brukt. Vi ser jo eksempler på det lenger nede her. Dette jo litt av, det jo liksom det største løpet i Europa som kommer forbi her i dag. Ja. For de fleste av oss det litt vel kostbart, for det så mange dager og så videre. Så vi kjører de løpet vi ikke vanligvis kjører, de går over en dag. Det her går over? Dette 5 dager. Nå skal til Monaco. Tåler disse bilene det? De håper det. I stor grad så gjør de det, for at det jo ikke noe hastighetsløp. Det beregnet til en maks gjennomsnittshastighet på 50 km i timen. Det ganske mye, det egentlig mye fortere enn du tror. Du skal holde det hele tiden. Og du da skal kjøre det på Alpeveier nå, da de skal gjøre det da til slutt, så det ganske tøft. Under all slags føre, hvordan uansett, føre det i Europa nå? Nå det tørt og fint der nede, men det går fort over oppe i Alpene. De skal jo, det høyeste stedet de skal over, som jeg vet, 1607 meter. Der det fort snø, altså. Så hvordan værmeldingen? Sjekker de det? Den sjekker de nok hele tiden. Ja, så det ikke bare kart, men det været også? Du må kunne klare alt mulig, og så må du klare deg selv, da, for du har jo ikke noe store serviceteam med deg eller noen ting. Det de skal jo bruke, det har de i bilen. Så de har med seg masse remedier i tilfelle bilen skulle trenge det? Verktøy, ekstra dekk, alt mulig finnes. Alle prøver å tenke på alt, men det klarer man jo ikke. Nei. Gjør så godt en kan. Men de oppfinnsomme. Dette i stor grad folk som har vært med i kjørt billøp i årrekke, så vi har vært med på alt mulig. Har du vært med nedover? Jeg har ikke vært der nede. Du har ikke vært der, men du har kjørt andre løp. Jeg har kjørt mye løp her i Norge og Sverige, hovedsakelig. Ja. Ja, vi har vært i Danmark og kjørt noen ganger her. Og, ja, litt forskjellig, men det hovedsakelig Norge og Sverige jeg har drevet i tiden. Så det har blitt ganske mange billøp i tiden. Og jeg, som anfører, har vært flere hundre biløp, men når vi snakker om Monte Carlo som vi gjør i dag, så dette min 21. tur til Monte Carlo. I denne sammenhengen, i historiske utgaven. Så det en årlig hendelse. Det en utfordring å lese kart? Ja, det det jo. Det jo lengden som gjør dette utfordrende, pluss at vi jo aldri helt sikre på været. Det endrer seg jo fra det fineste til meget nedsnødde veier, så det en stor utfordring. Så da må man ha meteorologi inne samtidig med kortlesinga? Ja, finne rett vei til rett tid, det jo den store utfordringen, og dette jo litt eldre biler, vi kan jo ikke herje så voldsomt med det, vi må jo også få de til å fungere hele veien, så det en samspill på hele saken. Her skal vi treffe en Haldenmann som opptatt av bilsport. Hva navnet ditt? Stein Hardeng, gammel haldenser. Og det her føler du deg hjemme med? Ja, dette synes jeg gøy, vet du. Jeg pleier å si at jeg hadde i senere år kommet ut av garasjen og vedstå meg min autofile legning. Jeg vet av erfaring at du har vært interessert i dette i mange, mange år. Det riktig, det riktig. Hvorfor har du vært medlem nå? Jeg har vært medlem av KNA i 50 år, og jeg er også medlem av NAF, så jeg, ja, det jeg. Hva synes du at dette Monte Carlo-løpet?
Ja, Monte Carlo jo spennende. Og jeg har jo vært en del ganger nede og kjørt teknisk for gutta. Og skal ned I år også. Du skal ned I år også? Ja, da, jeg skal det. Til søndag flyr jeg ned til Nis og kommer til å kjøre rundt. Mm. Så da kommer du til å bistå dem på den tekniske delen? Hva innebærer det? Kommer til å være med rundt. Og, ja, altså når vi kjører service så har vi jo med dekk. Og hvis det skjer noe med bilen og sånn, så prøver vi å hjelpe til så godt vi kan. Ha med litt mat, og det jo ofte at gutta kjører 20 timer kanskje av gangen, og da må du ha med litt niste og litt sånn, og det blir ikke så mye tid til å spise, og det er relativt hektisk, for å si det sånn. Så det bilsykepleie, dette her? Ja, det kan du si, det kan du si. Men hvilken bil det du har nå? Nei, jeg har jo flere biler, jeg kjører blant annet en boble I challenge-løp, og den her bruker jeg litt I challenge-løp og litt I autoslalom. Dette en 205 Rally, som akkurat den bilen her vant faktisk det britiske mesterskapet med to venner av meg I 1993 I den gruppe N under 1,3 liter. Så dette en litt morsom bil med 107 hester har den egentlig. Så jeg prøver å ta litt vare på den og kjøre med den. Det guttebilen, for å si det sånn. Så du fornøyd med den? Ja, ja da, jeg synes den morsomt. Den veier jo ikke mye, og med 107 hester så det bra. Og det vi kaller tettsteg av girkasse. Så... Det vet alle som ser på, tror jeg. Ja, det det vel ikke alle som vet her, men ja. Nei, altså, det en morsom bil. Ja. Det det. Så det her kommer du ikke til å slutte med? Nei, det skal jeg holde på med. Du har jo kanskje intervjuet Kjell Gudim. Han noen 80. Ja, fantastisk. Ja, det det. Og jeg har tenkt å fortsette. Ja. Jeg har ikke tenkt å gi meg. Skal du bytte ut bil, eller skal du være fornøyd? Nei, jeg skal ha den her, og bobla skal jeg ha med meg på gamlehjemmet. Ja. Det har jeg bestemt meg. Den har bare gått 80 000 kilometer og helt original, og prøver jeg å ta vare på. Men bytter dere ut deler på bilen her? Ja, det klart, hvis det blir slitt og sånn, man må jo holde, og særlig hvis du skal kjøre til Monte Carlo, så må du gå gjennom alle sånne slitedeler og sånn. Det litt kjedelig å bli stående nede I Tyskland med trøbbel, altså. Hender det ofte at de får motorhavari? Nei, jeg kan ikke si det ofte, men det jo biler som en del år gamle. Så man skal ikke se bort fra at det kan bli noen tekniske problemer. Men jeg tror de aller fleste gutter går over bilene ganske godt før de kjører, altså. Så det noen stoppstasjoner nedover, eller? Ja, nå kjører de jo herfra og ned til Göteborg, til Volvo-museet der, og så tar de Kiel-fergen og kjører ned I Tyskland, og så det første stopp, da, kan du si, I kveld. Bad Homburg skal de vel til I kveld. Dette en Opel Rally Kadett 1900 fra 1969. Har du hatt den mange år? Ja, 5-6. Nei, 5-6 år, tenker jeg. Og du fornøyd? Ja, nå skal jeg bytte den ut. Ja, okay. Men den I god stand, så vi får se. Og dama med? Ja, hun hang seg på. Bare, hun har aldri kjørt noen rally. Hun, da, men du billig interessert? Vi får gå inn her. Billøp begynner jeg å kjøre I 63. Hvilken bil du nå? Nå kjører jeg den hvite BMW-en der ute. Det ikke min, det min kones. Så her det ordentlig konebil? Ja, det en ordentlig konebil. Ja, men det skal ikke skimse av det, for da vi hadde den bilen, så begynte jeg å kjøre sammen med min kone. Og hun veldig flink til å navigere. Så bra da, og kartleser. Ja, og vunnet flere løp da, så det var et godt valg for å si det sånn. En ting var at jeg giftet meg med henne i 65, eller 68, men altså det å kjøre biløp med henne, det var en glede. Så, hvor mange biløp har du vært med I? Det vanskelig å si, for det at siden jeg begynte I 63, så har det vel blitt en par hundre biløp, men det har jo stort sett vært... PO-løp da I den tiden, og så ble det noen rally, men da mest som anfører. Så blant annet med han som nå sitter på med meg, så satt jeg og leste for han. Og så ble det challenge-løp da det begynte. Men jeg har jo også organisert mange biløp, vært med å lave mange biløp. Du en sentral brikke I KNA? Ja, du kan si det sånn. Jeg har liksom vært med så lenge da, at jeg har kanskje gjort mitt når det gjelder det organisatoriske, så nå det mer å være med og delta. Så nå skal vi da blant annet kjøre oppe på vinterchallenge til KNA-halten.
Og så skal vi ned til Holland og kjøre noe som heter Coppa Europa, som et kanskje vanskeligere løp enn det løpet som her, for der det orientering for alle penger. Du får utlevert kart og beskjed om at dette får du finne fra, og det veldig intrikate navigasjonsspørsmål, så det ikke bare det å sitte og følge et kart, du må passe på at du på det riktige stedet også. Da gjelder det å ha oppdatert kart, og at kartet Ja, det er arrangøren som laver det, så vi får jo utlevert kart med sånne punkter og piler på som sier hvordan vi skal kjøre, men så skal vi da finne disse veiene i terrenget og kjøre de, og det ikke alltid de fineste veiene, det kan være småveier og sånn, så det ganske intrikate greier. Men det det som det spennende, sier jeg, og det er den, sånn hadde vi det den gangen vi på 60-70-tallet kjørte PH-løp. Da var det også det å kunne lese kart og finne veiene. Det å sende med de som skal gå ut til Monte Carlo, litt spyleveske, tørkepapir, håndrent og litt drikke. Så det mange med på dette her samarbeidet? Oi, ja, massevis av folk. Ja, vi vel her ute nå, vi må jo være en 10-11 stykker i hvert fall. Hva det de får her inne? Så det var dekket flotte bord og... Her får de Halden spesialitet, som heter purke. Ja. Det et bakverk du kun får i Halden. Ja. Du kan kalle det ekte haldenser hvis du vet hva en purke er. Ja, og det ikke gris. Det så jeg. Det var et stort smørbrød. Nei, det rundstykke. Det litt søtt rundstykke. Ja, akkurat. Og så hva det inne i da? Ja, jeg går ut fra det ost og skinke. Ja, jeg har ikke sett. Det så lekkert ut hvertfall. Ja, da, det lekkert og godt. Du interessert i biler? Ja, det. Det litt sånn begivenhet at det så mange fine biler her nå? Ja. Og flere kommer? Så du her for å se litt på bilene da? Mm. Så spennende. Det noen i slekta de som driver med bilkjøring? Men du liker det. Liker du spesielt nyere biler eller gamle biler? Eller? Liker begge deler. Ja. Ja. Så du ser en del. Har du sett litt bilsport på TV? Ja. Nå var det litt kaldt, så nå måtte du ha noe varmt å drikke. Det smakte godt. Ja, ja. Så bra. Du får da lykke til med å se litt og ha det fint her. Tusen takk. Peugeot 504, 1976 modell. Det det tredje Monte Carlo historisk løpet den med på. Det produsert 1600 av denne typen bil. Med den motoren? Med den motoren, V6-er da, for å si det sånn. Så dere skal ned nå? Ja, vi skal ned til Monte Carlo. Det mange løp dere har kjørt? Jeg har kjørt 4 sånne løp. Hva en ny? Han nybegynner. Første reise ut. To. Men det blir bra. Ja. Du kartleser da? Nei, det jeg som kjører. Du du som kjører? Ja da. Og du kjenner veien? Ja. Ja. Han har vært der før, så vi håper han husker noe av det. Og da tar det et stopp her før dere... Hvor drar dere nå neste stopp? Nå skal vi til Volvo Museet i Göteborg. Og så skal vi ta båten fra Göteborg til Kiel. Og så i morgen tidlig, klokka 9, så starter vi igjen i Kiel. Og skal til Baden-Hamburg. Tror dere veien bra nedover? Alle sier at det bare veier, så vi satser på piggfri dekk. Vi har ikke mye vinterpiggdekker i hele tatt. Hva utfordringen nedover? Finne veien.